Oui. En gang til. Ja, Ole Johan Ingridsen, du formann i ponygruppa her, det ikke det? Det helt riktig. Så det var jo et tøft syn da. Ja da. To rekker full bane med pony. Ja, ja, ja. Vi heldige så har veldig mange engasjerte unger og ungdommer med oss nå, så det veldig bra. Vi har, det ligger på rundt en sånn plass mellom 13 og 20 ekvipasjer på hver ponytrening, så vi har annen hver søndag. Ja. Og det veldig bra. Og mange som skal gå og løpe også? Ja, de fleste går og løper. Vi har noen som vi gjør noe opptrening på, men de fleste av disse ponyene vi er ute her er klart å gå og løpe. Vi har nettopp hatt en gjeng med kusker som har tatt lisensen. Så det at vi regner med nå utover høsten så kommer vi til å fulle felter i alle ponyløpene. Så det veldig bra. Ja, kjempebra. Og dette er rekruttering bedre enn noe, vet du det? Ja, det er veldig, veldig god rekruttering. Og jeg synes det er viktig å ta vare på de også. Ungene lærer veldig mye, og de lærer å ta ansvar og sånt. Så det at akkurat det å drive med dette ponytravet, det er skikkelig rekruttering. Ja, skal vi se, nå kommer de her igjen da, så får vi se, ta dem igjen. Det er veldig, veldig god måte å lære dem å ta ansvar på. Så det er bra miljø her da, skjønner jeg. Veldig bra miljø. Ja. Her er alltid fra midten ned til de er 7-8 år gamle, og de hjelper hverandre og sånne ting, så det er kjempebra. Noen av disse har jo også tatt rekruttlisens på vanlig farverk, så det er veldig positivt. Ja, dette var et imponerende syn, så dere får lykke til videre. Tusen hjertelig takk.